Stortinget er enig, men vi stemmer ulikt. Det skjer dessverre i alt for mange saker. La meg så gå inn i essensen her. Korrupsjon er et onde. Korrupsjon hindrer vekst, og korrupsjon holder mennesker nede i fattigdom. Åpenhet derimot fører til debatt. Det fører til at man avdekker feil. Det fører til at de prosjektene vi ender opp med å investere i er bedre enn de ellers ville ha vært, og det legitimerer det vi gjør. Når vi har lagt frem et forslag som er så rundt som dette forslaget er, at vi ønsker at de store bistandsorganisasjonene skal legge frem korrupsjonsrapporter på linje med Kirkens Nødhjelp, som også Røde Kors og Flyktninghjelpen har bebudet, så hadde vi trodd og forventet at det var faktisk forslag som ville bli stemt igjennom i Stortinget. Når Bistandsaktuelt foretar en ringerunde til de store bistandsorganisasjonene, så stiller samtlige seg positiv til Høyres forslag. Likevel er det et mindretall som nå ser ut til å stemme for forslagene. Og Norge gir 27 milliarder om lag i utviklingsbistand. Vi ser at 3,5 av de milliardene forvaltes av frivillige organisasjoner og stiftelser 2009-tall. Men likevel så kommer Riksrevisjonen med følgende, og dette er et sitat: Riksrevisjonen har gjentatte ganger kritisert norsk bistandsadministrasjon for å ha et for svakt fokus på korrupsjonsbekjempelse, særlig forebyggende tiltak. Diskusjonen om korrupsjon i bistanden blir ofte abstrakt og generell. Og hele intensjonen bak forslaget er jo å ta dette videre. Nettopp når man da vet at åpenhet fører faktisk til at man er mer varsom når man vedtar prosjekter i forhold til korrupsjon. Og åpenhet medfører faktisk at det er vanskeligere for de som har tenkt å forgripe seg i forhold til korrupsjon og ende opp med å stikke penger i egen lomme. Jeg tror dette igjen er et utfall av misforstått lojalitet. Misforstått lojalitet til en flertallsregjering, at ikke noe forslag fremmet av opposisjonen skal få flertall. Jeg vil ta på det sterkeste avstand fra det. Jeg mener det er et sykdomstegn som vi har sett i alt for mange ganger i løpet av de 6 årene. Og det er kanskje en av de verste demokratiske utskuddene, at nettopp det får lov til å bre om seg. Det er ikke noe problem å være enig i alt saksordfører har sagt. Det er ikke noe problem å være enig i det som har kommet av informasjon fra statsråden til komiteen. Men det er svært problematisk, å være med på at man sier at nei, bare vent og se, dette kommer til å bli innarbeidet eller allerede er innarbeidet. Ja, så vær med, også for stortingsflertallet, at dette er forslag som faktisk ikke bare ses på, men som vi står sammen om og faktisk blir implementert, og de kan implementeres raskt. Bistandsorganisasjonene sier selv at dette er noe de kan gjøre i løpet av svært kort tid, og det gleder meg i det minste at store, tunge, viktige organisasjoner som Røde Kors og Flyktninghjelpen allerede uavhengig av utfallet i dagens votering kommer til å legge frem denne type rapporter. Og la meg avslutte med å si at det fortjener stor honnør til Kirkens Nødhjelp at de har valgt å gå i front. Jeg forstår at for enkelte organisasjoner høres det nærmest skremmende ut å legge frem rapporter som skulle avdekke korrupsjon i egen organisasjon. Men det er virkelig en hedersbevisning til nettopp Kirkens Nødhjelp at de har turt å gjøre det, og det gjør at Kirkens Nødhjelp står seg enda bedre i diskusjonen knyttet til effekt og målbarhet.